Henda myndin frá vinnvillu London í Húsia. Hon byrjaði að mæla og framlega streym í oktober 2014. Til lötna sætti við, það byrja til að blífa 100% grön á landi við Orskan Úsle og í 2030. Og það var verilega að færa úi, som það sía, til Tour de France, að færa það gólu fyrir að trætsna. Það var kussi, og það fengi við fengi sjón fyrir sög langi ári eftir. Því ári eftir fekk séf norrlenska víruslönd fyrir umhverju náttúru, og það var en stór löt að ta. Og það var fyrir þessi hér gröna kósna og fyrir það sem það gjörst her til. De fleste får viruslønner fyrir nega som de hava gjørst. Vi tvinger til lønner fyrir nega som vi lova å gjøre. Så nu henger vi på alle tøyre. Men det skal ikke skilje oss på nega som helst måte. Vi halda kosene. Vi vet at det en avbjørende ivillegjere vi har sett. Men det er øyelig stort og spennende og mennende å være vidt i kvendia. Det er alt som er trobladj, et globalt problem. Og jeg minnes vi alle fra undervisning av Katten Thomasen i Høytlund i geografi, eller landalært han, at vi lærte om det her som global warming, eller veulæs arin. Da var det kanskje ikke en egg som tog seg om det, men jeg hefte meg vittet til løtene, og nå i det stendet man og arbeider vi slugon, og til jo eisen tann menneske, tann togjen til mer enn 30 år siden jeg var i Høytlund, og jeg halte at de fleste ivust om at dette er noe som vi eier gjør enn vi. Og jeg har hørt med vi hvordan de unge eisene vi at de motmelder og gjør opprester om at det blir til, at vi tar det i alvor og at vi gjør noe vi tror på. Det er jo de som skulle leve her at han har videre vi og fremmet. Så som sagt, 100% grønt el av landet, det er løsningen. Og det en avbjøring, en mega avbjøring, men spennende er. Det som er spennende til å gå for nettopp arbeidvisen her og gjøre det nærmere, det at omfram til at vi gjør at vi hjelper på en dolching av trobleika, kan man si, så det her eisende til en budskapelig beste vel. Så det ikke ringt at takke avgjører, tar man veit at vindmiller er sett opp og reka vel boiligere enn til å kjøpe olje hvert år. Så skil og vit skulle råa, og tar det eisen i et av budskapet er best av vel, så ganger tingene vel hånd i hånd. Og så så halvtid er nesten at man kan si at de fleste samt om at dette er leiene ganger. Så framtiden elektrisk. Vi tar finnes vi tar virkjør i 100 år, så gjerne 1921 i botten til det første elverket kom av køyre her. Og til vi har kjøtt 100 år til at vi skulle feire det. Så at det passer dere øyelig vel at dere tjattende virksomme en kromtapper og isen her. Og vi tar avbørt og vil øyelig feien være vidt til å løse trobleggene og bjørgen frem. Det krever at det kommer mer affære, skulle vi røkke malen. Og tog er det, jeg sa det høves med det her, at jeg stand og snakker med det her til borgerne, til brukerne. Det bruker vi hver for til ligge fire. Tog er at det er to og jeg som avgjører om vi nå har mal. Det er spørninger om til å velge en elbil, næst vil du kjøpe bil, det er spørninger om til å velge en hitapumpe, åren 2030 at installere i husene, eller få en ære grønne løst. Fjerde er eisen av grønne løst. Og jeg kan være frekker og spørre hese løtene. Jeg er skuld for å være samkommeleier i en hitapumpe samkomme. Vi selger ikke hitapumper, men som samkommeleier og som tryggvande, så kan jeg spørre hvordan jeg har elbil. Ja, her onker, og hvordan jeg har hitapumpe til fjerde. Her kommer onker, ja, ikke nå. Men jeg har fjerde deisene, så som gode samkommeleiere skal jeg så si, kom jo og fylg ikke mer nå, kommer i rom, og oppgaven at til alt kommer hvem i rom. Og Arne 2030. Nå ble jeg sin mist av skjermen her. Hadde vi gjort vi vilja, tror jeg at hadde jeg ikke vært vi at Jaws
og elmeje til nega så vidt öll jeg vil henge av døgnet rundt. Det er sindri orattvist at vi som veit at det bare blir kjønnlig til løtene til ikke er der. Ta spyr jo alt hva det skjer nå, men vi tenker det i fotlen olvara. Og i nekva anna virksom, alt anna virksom ikke okkon, ta selja vid og kjeipa vid vörer ut og inn i landen. Men til det kommer til elveidingsna, så er vi 100% avbyrd i fyrjon. Så vi må ordna alt sjolv. Og så til en oppgave som vi respekt for hvor eisene skal løses. Så vi kunne si at vi ikke kunne kjøpe strøm fra øren, eller veide strøm hvis vi tar for nekkel under, så vi 100% avbyrd, og vi tar 100% avbyrd av tingene rygge. Det krever så mer av åkken enn til dømes hvis man fyller Danmarker. Det danske skipen er så løs i det at det var 20 kabler ut til Norge og Sverige og Tyskland. Og her kunne alle tøyene få noe hvis det mangler noe, og de kunne lete noe hvis de har fått noe noe. Og det gjør at de har stånkt og selt og nyr leia, alt det gamle, noe av de gamle kraftverkene. Så hvis danskerne mister her, så har de ikke kabelforbindelse, så er de ikke klare seg selv, altså sin daglig det. Så noe legger man ut i det, men du har en øyelig spæring. De spæringene har vi ikke kunnet heste i førjen, så vi skulle alle tøyene eisene klare loftet opp på kjølven, ta i enten ikke rikka, eller ta i vinteren ikke blæse, eller ta i ikke regner. Og vi først kan det være nok så lenge periode til ikke er. Så det er noe som vi ser stakk vidt i førskipene, at vi er isolerer. Alle ånder arbeider sammen og gjør større og større enter, og få på tammadene hester noen gevinster. Vi drøyner at hester alle gevinster vi kunne, men vi tar noen bindinger også. Og tog vil inn oss her myndene her, jeg vil øyne gjerne til vi tar seg deg om sev og hvor skal eie sev og hvordan skal vi klikke sev og sev i en forring og negsåret. Vi spiller øyne ferien vi alle andre i samfunnet og faktisk av tikkere vinstre suje. Her er vindorska, solorska, sjøvalfallsorska og bioorska. Bioorska har vi denne avtale vi er døttefellet ikke bakker fra stå om langt. Og vindorska har vi trutjar avtaler. Så dette er ender som i dag ligger bare inne i sjev og utenfor sjev, men alle kunne ligge utenfor sjev, private kunne eie alt dette vi ser. Skipene lette seg velgjøre via privater hava alt vi ser innenfor vindorska, solorska, sjøvalfallsorska og bioorska. Det som er områdende til at man har en sterske eind, tjattenskipene og kallet vita, her er det nettopp hette vi veitinga tryktene og at her var at du i gøskan er lei. Hva er tryggjert her? Og det som er til det krevst til nede ligger sammen vi tar mot vattnet og orske verskene som her var store gømsler og kommande pumpeskipene eier litt ut til enten eist. Hvis man skipet det på tammadene så kan man faktisk avmarska virksomhet mykje sev til at enda vera størst, en stor end, en størst virksomhet, og hava avbyrdna öllun, og privat kunne komme inn og alt fram, negg framlagsle virksomhet, og derfor er vi henda store utbyggingar av tog ökjennom. Og hinner så inn i modvis kundunum, her kunne vi godt få seljar inn i myndina til vust her, så lais at det ligger i middelnete, ligger seljar og seljar produktene. Jeg kom inn om jeg løte det. Det er faktisk bruk for eisen av oss og selv innsats her, for at vi skulle få affær av dette skift. Vi har valgt nok så langt jeg kattler her, så jeg skiljer det sånn i tvei. Jeg spår 1 som er veidingen, og jeg spår 2 som er nusjland. Og spår 1 skal ikke si at jeg mer om at jeg har alle frilesen jeg tar her, jeg ganger og på at jeg. Jeg kan bare si at vi råkner vi at her skulle brukes 30 milliarder kroner ut i Øyjennom. Og at det stortlige og gode at vi er kommet til at her var nå eiste en køyre atlanfyrer. Så man vet hva man vil. Og her er en egg av hovedet. Og her er regleversk som rikker i det, eller veiting av lov. Så det er stor på at han parsten. Han ber slett ikke 8-4 at ikke skal få lukkast. Det som er mer ber 8-4, det er om vi nå alle færre velger hvis det er grønne el-løsninger innan 2030.
det så lätt att vi inte väljer det, så kommer vi inte att mål vid vision vi sätter oss. Vi kommer ångstande, men vi kommer inte att mål. Och fyra nettos på två. Här är det ett väldigt virkesöke. Här skulle du kanske göra ett ojlöver för 1,7 miljarder och i hitta kibande till följt. Det skulle komma elbilar innan marsnaren. Det är färdigt att komma. I råkning vi att utskiftningen händer helt naturligt. Till kurser så lär landen runt om oss lovgiva nu att i 2030 har man inte lagt att inflytta bensin- och dieselbilar. Och det är ett förnuftigt gott signal till eisen framlärare av bilen om kom nu igång med så framlärarna och lät dem få sig bilarna innan marsnaderna. Det är att de får inte lagt att framlärare där. Det är inte marsna att han har 2030. Så det är signalet till allt samhället och brukarna eisen om att det är tryggt att välja. I råkning vi att innanför 2-3-5 år så är det ett öjligt störst utväl av elbilen och det är helt säkert en böjligare bilar än det som är till sölj idé. Så det är det naturliga väl att göra, så det blir inte öta för. Men som sagt, hur kommer det igång då att det här vi säljer hitavump? Och det kommer till ena årsöken är med den andra, det är så öjliga tekniker, vi pratar om det i Janne, att visst tid som brukar skulle välja det, så skulle de välja något till det all idag. Och det skulle vara något som är bojligare för tyckom. Visst det är inte det uppfyllt så är det naturligt att göra. Att välja det. Och nettopp att det här vi alldeles av. Alltså, och i det skulle det färre ut och så skulle det finna en hitafumpe. Och så skulle det färre bankarna bi om fudging. Och så skulle det finna en installatör att sätta det i. Och så skulle det ha en rakstri av de attarna som det skulle förstanda. Viss aktörerna, de private, orskefälle och hitafumpe var där och under. Kommer vi en packarlöst som säger till komma två fast som kunde fram med detta produkten är ordentlig allt att vi installera i Aida två fast hitan fram med 4000 kronor om månaden. Vi skriver en kontrakt på 20 år. Så har vi en trickarlöst som brukare och 20 år och vi är en och tar, i vissa ting om fyra att han boskapen är bojligare än att köpa olja där. Det råkens inte är således att hitta på en belastning när djäva böjer rakster än till att köpa olja vid värande oljepris. Men troblasen ligger i att det är så öjligt ringt, det är så oätkommeligt detta produkt i fyra vanliga brukare. Här och framt är söl av el som kan ligga till att han privata som är i mittlen 100 och vi 300 miljoner kronor om året och i omsättning. Så det borde vara till att göra goda förrättningar i framtiden. Det är visst att vi ser visionen så färre oljefällen att missa sina förrättning. Så får vi inte långt nu också managementmässan eller lärslemässan och säga ja, men hvis vi missar näka så må vi få bygga näka upp i en fast så att vi har det som intjäning till våra ägare i framtiden. Så vi bojer efter att stängen hända, vi ska bara boja för lunch. Spurningar tackar vi att han tar ett helg via brettan i sin. Det hopp jag är nöktande för att hicka, men hatta var det här som vi vill säga i första omfärg.